Jeg må gratulere redaksjonen for at dere kommer med en ny utgave i år også. Og det er akkurat som en julegave, synes jeg, når denne boka kommer ut hvert år. Og jeg tror det er svært mange som får løst gaveproblemet sitt ved å kjøpe denne boka, så dere har en stor visjon for dem også. Det ligger jo i sakens natur at historielaget gir ut en bok med emne fra forna tider og personer og hendinger tidligere. Og jeg syntes at det var nok så underlig at jeg skulle passe inn i den sammenhengen, for jeg hadde gått over i historien riktig en dag. Jeg skal lese en liten snutt fra den artikkel som da heter «Fra steinjærlig til sjanseresi», som jo da, på utallige oppfordringer, jeg har gått med på å skrive om fra mitt liv i teatret. Og jeg skal kanskje da bare lese en liten snutt fra disse her artiklene. Og det var slik at jeg var helt nybegynnende skuespiller elev på Trøndelag Teater. Så var jeg en ung, energisk kar, sprenglært, fordi jeg hadde jo hatt interesse for teatret før jeg gikk på gymnasiet, men på grunn til stor familiemotstand så måtte jeg gjøre en kjempestor omvei da jeg ville begynne på teater, og jeg tok da som snøggast i studium på 36 år vart Canfilol med fransk som hovedfag, men da tok jeg saken i egen hånd og begynte som elev på Trøndelag Teater. Og som sagt så var jeg sprenglært om tidens utvikling i teater. Jeg hadde skrevet hovedoppgave om franske avant-garde teater, det som var moderne fransk teater da. Og jeg var i London og sitt teater der, og så kom jeg altså en stokk konservativ teatersjef i Trondheim, som ikke hadde eneste interesse til noe som var nytt. Så derfor så var jeg frustrert, jeg måtte finne på noe selv. Da legde jeg like godt hele studentsamfunnet, Storsalen studentsamfunnet i Trondheim en kveld, og sette ihop et krevende program der som var om moderne poesi, for å si, og musikk. Det hette, med titlen var Toner og ord, ord, ord. Diskret assosiasjon til Shakespeare's Words, Words, Words. Ja, det var elev der oppe, legde en gang Storsalen studentsamfunnet til en forestilling og laget sammen med et jazzband fra Norges Tekniske Høgskole og en profesjonell pianistinne. Programmet var en collage av samtidspoesi fra forskjellige kanter av æra og musikk, både klassisk og jazz. Jeg hadde store ambisjoner om et eksklusivt program, og var forferdelig nervøs for alle tekster uten soufflør. Nå må jeg fortelle at det som nå kommer har jeg aldri fortalt ut noen før, for jeg synes det var noe som jeg måtte herre for meg selv. Jeg kan ikke finne ut dette på selv. Sent kvelden før forestillingen gikk jeg uten tur for å gå gjennom tekstene mi enda en gang. Skriften førte meg opp til Nidarosdomen. Det var om høsten det her, og en stri vind fikk det til å ule rundt middelaldermurene. Akkurat den høsten var det igjen mye snakk om munken som gikk att og synte seg i domkirka. Det rådde ei munkepsykose i byen. En kollega på teatret påstod at hun og faren hadde sett munken oppe på domkirketaket. Den sure og våte høstvind herja i trekronene, og jeg søkte ly inne i en av de mørkeste krokene. Det var nifst, men jeg tenkte at det som helt ut å stå der og framføre hele programmet mitt, ville jeg også greie det i studentsamfunnet neste kveld. Da jeg famlet meg forbi døra inn til
Maria Kapelle kommer til å ta i dørfrieren og kjenne at døra gikk opp. Hun kunne ikke motstå fristelsen til å gå innenfor. Nå ville sette meg på enda verre prøve, så jeg lista meg helt inn i det. Bekmerket kapelle. Verre enn dette her kunne det ikke bli. Men da ante jeg lysning inn mot selve katedralen. Vi fortsatte innover og sto snart i midtskipet i Nidarosdomen. Dette var omtrent ved midnatt. Jeg kikket opp under bågegangen etter munken og var vittskremt. Så førte skrittet meg fram til høgalteret. Der stelte meg opp og vendt ut mot det enorme middelalderrommet som jeg ikke så, men bare ante, og framførte hele programmet mitt der. Og jeg famlet meg ut av den vegen jeg kom inn og kjente munken puste meg i nakken. Vi fikk stappfullt hus i studentsamfunnet, og alt gikk veldig fint.